Hei og velkommen til Learn og denne podcastserien som vi lager sammen med NKI. Serien samler lærerike og inspirerende kunnskapssamtaler knyttet til de fagområdene som relevante for NKI sitt undervisningstilbud. I dag skal jeg, Silvia Seres fra Learn, sammen med fagansvarlig for juridiske kontorfag hos NKI, Camilla Sørli, snakke med Kari Bergius. Veldig bra. Andersen fra Storeng, Bekk og Duelund om endringene i arbeidsretten. Vi skal gjøre dette her i fire leksjoner, 4-15 minutters samtaler, hvor den første kommer til å dreie seg om introduksjon til våre forelesere, tema og litt spennende dilemmaer relatert til tema, kanskje nye dilemmaer etter korona og det nye normalen. Så skal vi snakke om menneske og maskin, og hvordan dette her henger sammen med læring, midlertidighet, fremtiden rett og slett i disse fagene. Juss og de kravene for eksempel til hjemmekontoret som dukker opp nå, og til sist viktigheten av tverrfaglighet, mangfold og likestilling i fagenes fremtid. Før vi starter med vår første leksjon, så trenger vi egentlig å bli kjent med våre forelesere. Og da starter vi først med min medvert, Camilla, og så går vi til Kari, og spørsmålet rett og slett er hvem er dere, og hva driver dere? Ja, hei, det er jeg som er Camilla da, og jeg jobber som faglærer på NKI i juridiske kontorfag. Jeg har utdannelsen min som advokatsekretær for NKI i 2011. Og så har jeg videreutdannet meg som advokatassistent, var det i 2021, tror jeg var ferdig. Litt vanskelig med disse koronaårene, jeg klarer ikke helt å holde oversikten. Og det siste året har jeg også jobbet i NKI som faglærer. Hva gjør du når du ikke jobber med fag? Når jeg ikke jobber med fag, da prøver jeg å komme ut og ri på hest. Og så prøver jeg også å få reist, så jeg kan få dykket så mye som mulig. Det har jo også ikke vært mulig på noen måneder. Ja, så gøy. Og Kari, hvem er du? Hei, jeg er Kari, rett og slett, og jobber som arbeidsrettsadvokat. Det betyr at jeg prøver å hjelpe arbeidslivet 70% av tiden, tenker jeg, på å få løst konflikter eller unngå at konflikter skjer. Og resten på arbeidstakere, veldig ofte arbeidstakere som er i ferd med å miste jobben sin. I den store sammenheng. Og det har jeg egentlig nesten gjort siden studiedagene, basert på at jeg er datter av en gammel HR-sjef som typisk vi var med i retten da jeg var student. Og det man så veldig fort når vi holdt på med det faget som dere har også, arbeidsrett, er at det dreier seg om folk. Vi håndterer folk i noen av den viktigste delen av livet deres, det er det man gjør på jobben. De har mistet jobben sin, det er sånn nest etter skilsmisse for de aller fleste. Og samtidig, så når vi får gjøre dette, så jobber vi med det viktigste, den viktigste ressursen som virksomheter ofte har, de ansatte og hodene deres, sånn i seg selv. Og så holder jeg en god del kurs og forelesninger og podcaster og andre ting rundt omkring, for det er veldig ålreit å få lov til å snakke om disse tingene, og snakke med folk om disse tingene, uavhengig av bare konfliktene alltid. Det er jo en kort versjon. Og så jobber dere begge to i en sfære som er i dramatisk omstilling akkurat nå. En ting er det digitaliseringen vi har vært gjennom under korona, og langsiktige konsekvenser og læringer fra det. Men også et nytt press på de nye hodene, den nye kunnskapen, det nye arbeidslivet rett og slett, og der er det utrolig mye juss som man skal få på plass for at dette her skal bli bra for både arbeidsgiver og arbeidstakere og kanskje nasjonen. Det har du nok rett i. Samtidig så er jussen konservativ, og det å få lover og regler til å henge med på alt som skjer i verden når vi har vært gjennom denne rare perioden, det kan være ganske krevende for mange i seg selv. Vi er i en situasjon nå hvor arbeidslivet skal formes av etter korona, eller vi får håpe det er etter korona, skal vi si det sånn, kombinert med et ganske
heavy endringer på grund av regjeringsskiftet. Det å gå fra blått til rødt på et eller annet vis I den sammenhengen der, har haft ganske stor betydning for hva det lovgiver nå prioriterer. Det tenker jeg en ting politikken I dette her, men en annen ting den de facto endringen som verden går gjennom, og hvordan vi sørger for at at fremtiden ikke blir en fest for spesielt inviterte, de som da har klart å rigge seg til litt sånn til tross for regulering. Så gleder meg veldig mye. Kari, bare et spørsmål til deg. Hva gjør du når du ikke jobber? Hvis du har plutselig en halv dag hjemme som du kan bruke til hva du vil, hva ville du gjort? Da ville jeg veldig glad I å få ting til å vokse I hagen min eller inne eller hvor som helst. Det var nesten drivhus hjemme under den verste nedstengningsperioden. Og så leser jeg bøker. Og så på litt mer enn en halv dag så jeg veldig glad I å reise selv om jeg flyskrekk. Oi! Jeg glad å komme frem. Hva gjør du på veien I flyet? Hva gjør du? Har du noen triks til deg selv liksom, som gjør at dette går lettest mulig? Det har jeg, men det ikke alle de som like egnet for å for å si det sånn. Du stopper I champagnebæren kanskje på vei. Men det et veldig godt triks. Jeg må av og til gjøre det hvis jeg skal prøve å sove, I hvert fall. På jeg sover ikke på fly, men jeg flyr. For flyr. Man skal komme fram. Og det for mye av verden, så man går glipp av ellers. Jeg har hatet lange kjøreturer, og så har jeg begynt å lytte til bøker. Og nå har kjøreturene blitt en glede, så det å liksom fylle den tiden med noe annet, også en sånn fin triks, tenker jeg. Lytte til podcaster. For eksempel. Ja, veldig bra. Dere, tema vi skal snakke om da, endringene I arbeidsretten, og spesiell fokus da på kontorfag. Og der kan vi kanskje starte med Camilla først. Hva det som spesielt med kontorfag? Hvordan det annerledes, kanskje rettet mot de endringene vi snakket om? Det en enorm digitalisering på gang, og det en prat om triple bottom line, og dette med respekt for ansatte, og det som en del av bærekraft også blitt en helt ny tema. Og så har vi ekstreme endringer I innholdet man driver med. Hvordan treffer dette her kontorfagene? Altså det treffer jo på egentlig veldig mange måter, ikke bare akkurat nå, men det har alltid gjort det. Altså hvis man ser tilbake på kontor eller sekretær for 100 år siden, så var det ikke det samme som det en sekretær I dag. Det mye høyere krav til at sekretæren skal kunne IT og digitale systemer. Det mye høyere krav til at de skal kunne mer juss enn det de kunne før også. Så det en del krav til sånne ting som at man skal være god på kundeservice og empati. Man skal være strukturert, selvfølgelig. Men jeg tror nok at de største endringene kommer jo med den digitaliseringen og hjemmekontoret, fordi det jo ofte kontorarbeidere som har muligheten til å jobbe på hjemmekontor, som sett opp mot butikkmedarbeidere og andre yrkesgrupper som faktisk må være psykisk eller fysisk til stede. Psykisk til stede må det kanskje alle være. ja. Men det en ting at det en arbeidsgruppe som fort havner på hjemmekontor, og så det en arbeidsgruppe som må utvikle seg hele tiden I takt med det digitale og I takt med jussen. Jeg tenker at særlig hvis man jobber der rettet mot jussbransjen, så må det være helt enormt mye, og jeg merker selv at Altså, jeg har aldri hatt en sekretær, personlig assistent eller noe sånt, og de fleste rundt meg I disse tech-små bedrifter og så videre. Altså, du booker reisene dine selv, du styrer kalenderen, du besvarer alle forespørsler selv I en av de 73 kanaler du må være tilgjengelig på, ikke sant? Ja, ikke sant. Og da nesten ditt spørsmål, hva det den nye sekretæren, egentlig skal gjøre, og det vel kanskje egentlig å holde styr på oss alle sammen og være en slags samkjøringsmekanisme? Mm.
Altså, sekretæren I fremtiden vil jo kanskje jobbe ikke så mye med dokumenthåndtering som de gjør I dag, I og med at løsningene blir enklere for advokater eller for arbeidsgiver å løse selv. Det datamaskinene ikke kan gjøre for oss, det jo for eksempel dette med empati og den menneskelige aspektet. Det har jo ikke datamaskinene. Datamaskinene kan heller ikke hjelpe seg selv når de ikke fungerer. Sånn at det vil nok være høyere krav til at sekretærer skal kunne ordne med eller holde orden på det tekniske utstyret og på det digitale. Hvis ikke så måtte man ansette en kjempestor IT-avdeling som skal på en måte fungere for alle sammen, og det dyrere arbeidskraft. Kunnskapen, ja Kari, for det jeg har lyst til å spørre deg om, så noe av dette her regulert også I loven, og hvordan passer det inn etter hvert I dette nye bildet? Men start der du vil. Hvis jeg kan starte, så vil jeg kommentere til Camilla at du sa for 100 år siden, for 10 år siden, eller 5. Ja, for 5 år siden også, når jeg begynte å jobbe I HELP, så hadde vi også papirarkiver. Jeg har vært advokat siden 1997 eller noe sånt, og den gangen så var det, da jobbet jeg på et sånt stort sted hvor man måtte diktere. Ja. Mm. Og så skulle noen taste det inn. Jeg sånne på ørene som ligner på de vi har nå, og skrev. Mm. Jeg husker jeg sette meg helt pyton, for jeg hadde skrevet avhandling på universitetet og var vant til å skrive allting og tenke gjennom fingrene. Ja. Men den begynte man. Og så det jo... Og noen måtte diktere mailene sine også, når man liksom, på den måten der. Nå det jo sånn, og kanskje særlig de siste 5 årene, at hvis en sekretær skal fylle en rolle, å være til hjelp for alt det som jeg ikke har kontroll på, holdt jeg på å si, så det å være med på det digitale helt avgjørende. Mm. Ikke minst nå gjennom da, denne pandemiperioden, hvor allting går på Teams. Ja. Min 41-årige eldste partner blitt god på Teams, men selvfølgelig også I en rolle hvor nettopp en god assistent. Mm. Helt avgjørende. Men da må den som skal være assistent, vi har advokatassistenter, være oppe på de digitale løsningene og kunne en del just for å vite hvor hun skal geleide hen. Helt klart, det har skjedd masse på 100 år, det kan ikke tenke meg engang om det har skjedd på 100 år, men det har skjedd fryktelig mye bare de siste 10-15 årene. Jeg kan si noe litt morsomt om det at vi fikk lov til å fjerne diktafon som emne I juridiske kontorfag I år. Ja, nettopp. Ja, det gleder meg. Jeg fikk en ny daglig leder I fjor som lurte på om det ikke på tide å fjerne faksmaskinen nå. Ja. Men det er problemet, ikke sant, at teknologien endrer seg så fort, og vi menneskene endrer oss så sakte, og så endres regulering og politikk enda saktere. Ja. Så det å, men det jeg hører dere si at man, hvis man litt fremoverlent, så kan man også finne ekstra effektive måter å jobbe på, ekstra morsomt innhold til jobben sin. Og det morsomme her vil kanskje være nettopp å rigge til nye måter å være sammen på. For alle de møtene man setter opp, effektive møter, effektiv koordinering, og ikke minst kanskje litt retningsgivende koordinering også. Ja. For det å hjelpe folk å prioritere, og da vi tilbake til det begge dere sier, at når datamaskinene gjør mer og mer, altså jeg har sikkert noen AI-greier, både inn I Microsoft og I alle de andre systemene jeg bruker, men de klarer ikke å forstå hva det som prien og hva det egentlig går og søvnløs om, ikke sant? Men det kan et annet menneske hjelpe deg, og så hjelpe deg rett og slett å prioritere og styre og gi retning. Så en slags en strategisk partner man blir I større grad. Det har du helt så det jo også litt snakk om at nå så vil kanskje type sosiale mediekontor og sånne ting tilhøre markedsavdelingen, men det kan også tenkes at det vil ligge mer på sekretæren I fremtiden, at de styrer Instagram og sånne ting for advokatkontoret eller kontoret de jobber på da. Eller det din digitale stemme egentlig.
Ja. Så det kan være, det har vi ikke tatt inn forløpig, noen fag som går på det. Det har ikke vært sånn uttrykt veldig tydelig fra advokatbransjen, hvertfall, at det ønskelig enda. Men vi har hørt litt det som at det kan være i fremtiden, så det får vi bare følge med på. Men dere, kan jeg bare siste spørsmål fra meg? Jeg sitter og tenker... Så, en av de seriene jeg så relativt nylig, veldig, veldig sent egentlig, Suits, og så sitter disse juridiske assistenter og graver i tidligere saker, i lovverket og så videre, og mye av det kan man etter hvert gjøre med Google og AI, men da må man være kjempegod på å bruke de verktøyene også, tenker jeg, som da juridisk administrator, eller hva titlen riktig heter. Så det en del nye skills som må inn, og hvis de skal ha plass til å gå inn, ikke bare på toppen, så må kanskje noen av disse gamle skillsa ut? Ja, det... Man må jo alltid på en måte ta bort noe. Man kan jo ikke fortsette å legge på til så mange oppgaver i en stilling at det ikke går an å orientere seg, at det ikke aner hvor du skal begynne dagen eller uka eller måneden. Så nå må nok ut etter hvert, men det tror jeg vil bli en ganske naturlig sånn utskifting, sånn som at når arkivene ble digitale, så slapp vi til største del å forholde oss til papirintervjuarkivene. Og når aktørportalen ble lansert, så slapp vi plutselig å skrive ut 4 kopier til alle mulige parter i alle saker. Sånn at det er mye som blir mye mer effektivt, men det man også kan tenke litt på at det nye ordet teknostress. Jeg vet ikke om dere har hørt om det, men det handler altså om når vi komprimerer og gjør så mange oppgaver så effektivt på en dag, i stedet for før som vi kanskje så litt på kopimaskinen og fikk et par pauser i løpet av dagen, så blir vi jo bombardert med informasjon som skal behandles hele tiden. Så selv om datamaskinen gjør selve på en måte klikkejobben for oss, så går det fryktelig mye gjennom hodet, og det kan jo være en viss fare for, eller at det større fare for utbrenthet da, i den nye digitale verden. Jeg tror vi kommer til å være helt rettig, og faktisk noen oppgaver borte allerede. Det som du sier, aktørportalen, domstolens aktørportal, jo ikke gammel. Men før man skulle få levert i noe før en frist, så var det mye kopiering og mye ditt, og må passe på å rekke postkontoret innen klokka da og da, ja. Og nå sier hun at det så deilig, for jeg vet at det midnatt som greia. For innen da, så skal ting inn på denne portalen. Men man må ha de digitale. Jeg håper dere har det egne kurs i nettopp det, og for advokater ikke noe flinkere til å holde styr på papirer, selv om de digitale. Si det sånn. Nei, det kan jeg skrive det på. Ja, nettopp. Og da blir det en del av pakka. Og da sånn som du nevner dette, Silga, i forhold til alle disse fullmektigene som sitter på Suits, det jo helt reelt, men en god del av det kan gode advokatassistenter gjøre, rett og slett. Det å håndtere lovdata, sånn sett, det jo ikke noe nytt egentlig, men hvor mye vi faktisk tør og kan overlate til andre flinke med utdannelse, Det er en av de områdene hvor en advokatassistent kan skaffe seg en større rolle. Jeg har lyst til å... Vi må avslutte denne leksjonen og gå i neste, men jeg har lyst til å gi dere et lite eksempel før vi slutter. Og vi har gjort en kjempespennende serie med sykepleiere nylig, og jeg lurer på om det litt sånn lignende transisjon som også sykepleierfaget har hatt, hvor en sykepleier i dag gjør det en lege gjorde for 5 år siden. Med masse verktøy og så videre, så har de ikke full kompetanse til å ta de siste, men legene kan være mer en slags veivalg og prioritere tiden sin på de virkelig vanskelige caser og så videre. Og det vi har lært fra sykepleiere da, 4 ting. Det ene at de egentlig veldig teknologioptimister. Jeg forventet litt mer sånn varme hender og teknologipessimisme, men de sier at vi vil ha disse verktøy, akkurat som din assistent, Kari. Det deilig. Spare meg masse tid på det rutinemessige og det fysisk unødvendig tunge kanskje også. Men de vil gjerne være med å påvirke den innovasjonen. De vil gjerne si hva verktøyene de egentlig trenger. Ikke sant? Og der det ofte vi teknologer som går litt av skogen, hvor vi lager det vi synes gøy.
Og der kan det fort være en sånn type Siri-aktig kontorassistent som ikke helt det man egentlig trenger på et advokatkontor. Nei. og så sier de at de vil være med å innovere, de optimister, kommunene og institusjonene lærer ikke nok fra hverandre, så det mitt spørsmål også om man kunne kanskje lært litt mer fra hverandre, mellom advokatkontorer, mellom forskjellige typer offentlige private institusjoner, om hvordan utvikles faget og hvordan kan vi være med. Og det siste at det en sklidning i rollen til ganske nytt innhold på dramatisk kort tid. Høres det gjenkjennelig ut? Ja, det gjør det. Så det vi skal da snakke om i de neste tre leksjonene hvordan gjør man effektivt denne overgangen fra dokumenthåndtering og administrasjon til litt mer det menneskelige limet i de forskjellige fagene og kontorene man er med og betjener. Og vi skal også snakke litt grann om de nye utfordringene, blant annet dette med midlertidighet, konsulent-type verden, AI-drevne systemer og mangfoldsbruk i yrket. Høres det greit ut? Yep. Ja. Veldig bra. Tusen takk for en god prat så langt. Tusen takk.